Det er på en måte et synspunkt som fysikere og som på en måte har på en måte kommet litt opp i vinden eller i tidsånden for tiden, at mange har begynt å lure på det, om livet egentlig er en datasimulering. Er vi inne i en drømmeverden? Så godt lagt at vi tror det er virkelig. Det er på en måte et synspunkt som jeg på veldig mange måter deler. Og jeg har i denne videoen lyst til å prøve å få spaden litt under det konseptet og prøve å forklare hvorfor dette rent faktisk kan være en realistisk virkelighetsmodell av at vi befinner oss inne i en drømmeverden, i en matrix. Det ble jo spesielt popularisert gjennom den filmen som nettopp hette The Matrix, hvor hele konseptet er at vi er inne i en datasimulasjon som er på en måte et interaktivt dataspill. Det var på en måte konseptet som ble lansert i den filmen, og som på mange måter føyer seg til et gjennomgangstema av at makthaverne liker å fortelle sannheten i full åpenhet. Og det gjør de spesielt gjennom en del Hollywood-filmer. Matrix er en av de mer interessante. The Truman Show, det er noe interessant i den sammenhengen. Ok, så, men altså Matrix-filmen er langt fra de eneste som på en måte har lansert dette konseptet, og du finner det hos Shakespeare, som sier det at life is made of the stuff that dreams are made upon, og life is but a stage, og så videre, og hvor de forskjellige spiller de rollene på livets scene. Det er Shakespeare sitt perspektiv. Og du finner det hos Platon i den berømte hulelignelsen, som også er på en måte nettopp en forestilling om at livet er en kinosal, at livet er en projeksjon av bilder, og at slavene er lenket til gulvet i denne forhistoriske hulen. Og de tror at det som skjer på lerretet, at det er på en måte virkeligheten, mens det egentlig er en bakenforliggende lyskilde som de ikke ser. Og at det er en sjelden slave som er i stand til å kunne bryte opp fra lenkene fra gulvet og på en måte forstå hvordan denne kinoen virker og vandre ut i lyset og i friheten. Så allerede Platon var på en måte tidlig ute med å introdusere denne ideen av livet som en drømmeverden. Der som de kanskje var aller tidligst ute er jo da nettopp i indisk filosofi eller indisk visdom som går tilbake til Vedaene og til det som heter Vedanta. Og der er altså forestillingen om at verden er en illusjon, Maya. Ikke sant? Det er ikke en ny forestilling som på en måte har kommet opp i Hollywood eller i dag og blant fysikere flest. Ikke akkurat flest, men enkelte fysikere. Så jeg har lyst til å på en måte, som jeg sier, prøve å få spaden inn under dette konseptet. Og jeg har lyst til også nettopp å si det at det ikke er på bakgrunn av en religion. Du trenger ikke tro på noe, men det er snarere et spørsmål om å undersøke vår egen erfaring av virkeligheten og gjøre våre egne logiske resonemanger for å få denne form for virkelighetsoppfatning til å henge på sparegreip. Det som gjør dette problemet vanskelig, og fordi dette handler om virkelighetsoppfatning, og det som er den etablerte virkelighetsoppfatning innenfor vitenskap, innenfor samfunnet generelt, det er da en mekanistisk, materialistisk virkelighetsoppfatning. Det vil si at det er materie som er på en måte det grunnleggende stoffet som alt er lagt av. Og det som er det essensielle som vi må ta stilling til for at livet skal være en drømmeverden, det er hvem er det som drømmer dette her? Så det er bevissthet som er det helt sentrale stikkordet her. Så tingen er den at en må ha en forståelse av hva bevissthet er, og det som er da den materialistiske virkelighetsoppfatningen, det er det at bevissthet er en effekt av materie, at det er materie som er årsak. Og så kan du si at først så har du da The Big Bang, og så har du da mer og mer avanserte
planter og dyr og så videre. Og så når da hjernen blir avansert nok, så blir det høyere og høyere intelligens, og så til slutt så får du bevissthet. Ok, det er på en måte den materialistiske virkelighetsoppfatningen, og det forsøket som hjerneforskere da prøver å redde den mekanistiske, materialistiske virkelighetsoppfatningen ved å kunne forklare bevissthet. Og det ryker da også inn i sånne ting som kunstig intelligens, ikke sant? Hvor han også da håper og tror at datamaskiner kan bli bevisst. Ok. Når de bare blir intelligente nok. Sånn at det, her er det på en måte en virkelighetsoppfatning, og det er den som på en måte blir alvorlig true, og som gjør at dette også da kalles for the hard problem, når du utifra en materialistisk virkelighetsoppfatning skal prøve å forklare hva er bevissthet. Så til dette så er det da en alternativ virkelighetsoppfatning som står stikk motsatt dette. Og det er det at bevissthet er ikke en funksjon av materie, men det er omvendt. Det omvendte er det at det er bevissthet som rent faktisk er årsak, og at verden er et bevissthetsfenomen. Verden er en drømmeverden. Verden er en projeksjon av bevissthet. Det er på en måte konseptet her. Og det er egentlig, hvis du ser på filosofihistorien, så vil du se det at det er det langt mest dominerende perspektivet når det kommer til virkelighetsoppfatning. Det materialistiske perspektivet er på en måte en mer eller mindre sjeldenhet sett i mer historisk sammenheng. Og et idealistisk perspektiv, det finner du da også spesielt i religionene. Det vil si at det er Gud som har skapt verden. Det vil si at det er en åndskraft, det er en intelligens til stede, og det er den som på en måte skaper verden. Det er det idealistiske perspektivet. Og det kan da høres religiøst ut, men og det er det jo selvfølgelig når det da handler om religion, for da blir det jo bare sagt at sånn er det, ikke sant? Men her i denne videoen skal det da handle om hvordan å forklare Gud på en fornuftig måte, på en realistisk måte. Fordi det er en virkelighet, det må vi jo bare kunne konstatere, ikke sant? Det er noe som skjer her, så det er altså noe vi kan på en måte forholde oss til. Og Så poenget er det at det er disse to virkelighetsoppfatningene som står mot hverandre. Og jeg vil jo si det at den materialistiske virkelighetsoppfatningen, den kan man gå egentlig bare avvise med en gang, fordi den er feil. Den er nødt til å være feil. Fordi det blir fullstendig selvmotsigende. Altså hvis du da sier det at det er materie som genererer bevissthet, det vil da redusere at absolutt alt blir forutbestemt. Og at det er ingen fri vilje, alt er på en måte mekanisk, alle er bare datamaskiner, og så blir det da spørsmålet, ja, hvem er det som lagde de datamaskinene? Ok. Men uansett, så kommer du ned, når du går langt nok ned i kaninhålet, så ender du jo også opp med det spørsmålet, ja, hvis det var Gud som skapte verden, ja, hvem var det da som skapte Gud? Ok. Ikke sant? Så her er vi på en måte ved et kjernepunkt av livets grunnleggende mysterium, og at det der er, til slutt så er det altså en faktor som vi ikke kan forklare. Vi kan ikke forklare hvordan bevissthet har oppstått, hvordan eksistens har oppstått, hvordan livet har oppstått ut av ingenting. Fordi rent logisk så skulle det være ganske umulig å skape noe ut av ingenting. Men tilsynelatende så er altså verden det umulige som er blitt mulig. Og det er også på en måte selve definisjonen på Maya. Det er det umulige som er blitt mulig. Men så tenker det den at nettopp hvis du da ser på den første setningen i Bibelen, så står det i begynnelsen så skapte Gud himmelen og jorden. Og det vil si at Gud da med andre ord var før begynnelsen. Ok. Så Gud har ingen begynnelse. Ok. Og det samme gjelder da for bevissthet. Bevissthet har ingen begynnelse. Altså bevissthet og eksistens er det samme. Og ikke eksistens finnes ikke. Fordi det går ikke an å være en eller annen plass og si ja, her er det ingenting. Fordi det er nødt til å være en bevissthet til stede for å kunne konstatere at det er ingenting. Så da er det jo noe likevel. Så bevissthet er
denne konstante faktoren som du rent faktisk ikke kan bli kvitt. Det er varig, og det er det eneste som er virkelig. I betydningen av noe som ikke forandrer seg, det er virkelig. Så eksistens og bevissthet, det er denne konstante faktoren. Det er altså, vi kan kalle det Gud, men jeg vil foretrekke i denne sammenhengen kaller det eksistens og bevissthet. På indisk, i vedene, så heter det Sat Chit Ananda. Ok. Så Sat er eksistens, Chit er bevissthet, Ananda er lyksalighet. Og det vil si at det er rent faktisk bevissthetens natur. Bevissthetens natur er ubegrenset lykke. Så det er også verdt å få med seg. Men ok, så tingen er den at jeg er bevisst, og du er bevisst. Så alle mennesker er bevisste. Vi kan ikke benekte for vår bevissthet. Og det er heller aldri sånn at foreldrene dine har sagt til deg, ja, du må være klar over at du er bevisst. Nei, det er det mest opplagte av absolutt alt. Og likedan, du må være klar over at du eksisterer. Det er også det mest opplagte. Så derfor er bevissthet, det er ikke noe mystisk. Det er ikke noe sånn langt vekke, eller du må hensette deg i en spesiell meditativ tilstand for å oppleve bevissthet. Tingen er at du kan ikke oppleve bevissthet. Du kan kun være bevissthet. Så det er det næreste av det nære. Det er meg, enkelt og greit. Så her er det på en måte det grunnleggende problemet vårt. Det kalles for uvitenhet. Og det problemet er det at vi rett og slett ikke vet hvem vi er. Eller rett og snarere, det skjer en sammenblanding. Det skjer en sammenblanding med den personen som jeg tror jeg er. Og bevisstheten. Ok, så det vil si at de aller flestes identitet, den ligger i at jeg er denne personen med en kropp, med en alder, med et kjønn, med en nasjonalitet, et sted å bo, venner, sosiale relasjoner, jobb, utdannelse. Det er liksom min identitet. Men tingen er at det er på en måte en bakenforliggende bevissthet som er klar over denne personen. Som er klar over at jeg er blitt eldre, og så videre. Og for at du i det hele tatt skal ha en opplevelse av tid og forandring, så er det nødt til å være i forhold til noe som ikke forandrer seg. Så det er bevisstheten. Det er min bakenforliggende viten at hei, jeg er jo denne personen som går rundt og gjør alle disse løgne tingene, og jeg blir eldre, og jeg gjør sånn og sånn og sånn. Det er sant? Noen dager så føler jeg meg bra, andre dager så føler jeg mindre bra, og så videre. Så det er den personen som jeg tror jeg er, men egentlig så er den bakenforliggende bevisstheten. En sammenligning er det at du kan si at det er mange lyspærer, sant vel? Men det er bare en strøm gjennom lyspærene, og det er bevisstheten, for det er bare en bevissthet. Og rent faktisk ser alle mennesker identiske, alle mennesker. Den følelsen som jeg har, og som du har, at jeg er helt unik, dette er meg, den er identisk i alle. På samme måte som det er den samme strømmen i alle lyspærene. Men uvitenhet er denne sammenblandingen av subjekt og objekt. Det vil si at jeg som person, det er et objekt, men bevisstheten er subjektet. Så det er liksom en veldig grunnleggende distinksjon her. Det er mellom å vite forskjellen på subjekt og objekt. Og det handler også om å vite forskjellen på hva er forskjellen på et menneske og et brød. Okay. Dette er den såkalte brødtesten. Og den foretas på den måten ved at, ja, hva er et brød? Et brød, det er et objekt. Det vil si at det er fysisk, det har en avgrensning, det har en lokalitet i tid og rom. Du kan skjære det i to, og du får to halve brød, du kan skjære det i brødskiver. Det er fortsatt, har ikke mistet sin essens som brød. Okay. Så det er et objekt. Det har avgrensning, det har lokalitet i tid og rom, det har en begynnelse, det har en slutt. Du kan eie det, du kan spise det, du kan gjøre med brødet hva du vil, og du kan ikke holde brødet ansvarlig hvis det ikke smaker godt. Da må du holde bakeren ansvarlig, han som har lagt det. Okay. Så det er et objekt. Okay. Og vi omgis av en verden av objekter. Men et menneske, er det et objekt? Nei. Fordi mennesker har noen kvalitative egenskaper som et brød ikke har. For eksempel, du kan ikke skjære et menneske i to, og så har du to halve mennesker. Du kan rent faktisk fjerne både armer og bein og det meste av et menneske, så lenge det er på en måte et hode og øyne som titter ut.
så er det noe som, så er det fortsatt et helt menneske. Ok. Og det er at det som gjør oss til menneske, det er vår tilstedeværelse, det er vår bevissthet, det er vår væren, det er det som er subjektet. Så det er bevisstheten, det er det som gjør oss til et subjekt, og som gjør at vi ikke er et objekt. Og subjektet, det er altså alt annet enn meg, enkelt greit. Og så kan du si, ja, hva er objektene? Jo, kroppen er et objekt. En mobiltelefon er et objekt, et fjell, en bil, et møbel, det er objekter. Men hva med tanker? Er det også objekter? Ja, tanker er også det er rent faktisk en fysisk realitet, en tanke. Det er en elektromagnetisk impuls i hjernen, enkelt og greit. Det er en tanke, og den har en begynnelse, en varighet, en slutt. Og det samme gjelder med følelser, tanker og følelser og objekter. Så dette er på en måte en veldig viktig distinksjon i å forstå bevissthet, at bevissthet er subjektet, og du kan ikke gjøre subjektet til et objekt. Det vil si, du kan ikke oppleve, du kan ikke observere bevisstheten, fordi det er jo med bevisstheten du bruker til å observere. Okay. Så bevisstheten er denne evnen til bare i det hele tatt å oppleve noe som helst. Så hvis det ikke hadde vært noe bevissthet, ja, så kunne vi ikke opplevd noe, og det hadde rent faktisk heller ikke vært noen verden i det hele tatt hvis det ikke hadde vært bevissthet. Fordi verden er bevisstheten som projiserer seg selv, litt lignende det som vi gjør hver natt når vi drømmer. Da er det egentlig vår egen bevissthet som projiserer drømmebilder, og som vi opplever som en virkelig verden når drømmene foregår. Så poenget med denne analogien med Matrix, det er at når du da våkner, åpner øynene i den såkalte fysiske verden, den ytre verden, ja, så er det bare fortsatt også en drøm. Men det er på en måte en mye mer realistisk drøm, og som vi også er fanget av fordi vi tror det er virkelig. Ok. Så det er på en måte denne distinsjonen av å forstå at bevissthet er på en måte den bakenforliggende viten, ja. Og det er mer subtilt enn at det er bare vitne som du har når du er våken. Fordi det vitne som du har når du er våken er forskjellig fra det vitne du har når du drømmer. Og når du er i drømmeløs søvn, så er det ikke noe vitne i det hele tatt. Okay. Så tingen er at bevisstheten er bak de tre tilstandene. Det heter våken, drøm og dyp søvn. Fordi det er også bevissthet når du er i dyp søvn. Fordi, hvordan kan du ellers vite at du sover godt? Okay. Så bevisstheten, den er på en måte den bakenforliggende erfaringen, den viten du har ved at du finnes, at du eksisterer, ved at du opplever og så videre. Ok, så som jeg sier, det er det eneste som er virkelig, og at livet på en måte er en kontinuerlig bevegelse av forandring. Så her kommer da til et ny ting som en kan med fordel reflektere over, og det er det spørsmålet, hvor slutter verdensrommet? Ja. Fordi det har dette med subjekt og objekt å gjøre, i den forstand at det som er karakteristisk for et brød, det er det at brød har avgrensning. Det slutter en plass. Det slutter å være brød, og så er det luften som tar over. Men når det da gjelder verdensrommet, så må du si, ja, hvor slutter verdensrommet? Sånn, står det et skilt der ute, hvor det står verdens ende? Sant? Men så blir det da neste spørsmål, ja, hva er det som er på baksiden av det skiltet? Så tingen er at verden kan ikke ha noen slutt. Enkelt og greit. Det er fysisk umulig. Sant? Så tingen er at vi lever i en verden som er uten avgrensning. Og det betyr at verden ikke er fullt så fysisk og virkelig som man kanskje tror. Men at verden er snarere nettopp et energifenomen. På samme måte som et musikkstykke. Ja, hvor slutter et musikkstykke? Ja, det slutter når musikken slutter å spille. Og du kan ikke stanse musikken og si, å, det var en fin tone. Ok. Så her er vi inne på, så tingene er at livet er denne, dette er et uttrykk for energi i bevegelse. Og at det er sånn
vi på en måte må forholde oss til verden. At det, verden er en kontinuerlig bevegelse. Og så egentlig så er det ingen tid, det er ikke noe rom, men det er en drømmeverden som er på en måte konstruert ut i av bevissthet. Og at det utfolder seg, som jeg da sier, som en film eller som et musikkstykke. Okay. Så her kommer vi da tilbake til at det som opprettholder verden er energi. Og denne energien, den har en begynnelse, den har oppstått på et tidspunkt. Og da kommer vi da tilbake til den første setningen i Bibelen, hvor det står, i begynnelsen så skapte Gud himmelen og jorden. Og det vil si at det som de aller fleste skapelsesmyter sier, det er jo det at i begynnelsen så var det ene. Og det ene deler seg i to, og det to deler seg i tre, og ut av de tre så oppstår det 10.000 ting, og så på den måten så oppstår verden. Så det vil si at når det som det står i Bibelen, så i begynnelsen så var ordet, nei, ikke det, det er Johannes evangeliet, vi klummer det. altså, det er først Gud, som er altså bevissthet, eksistens, og det deler seg i to, i himmel og jord, i pluss minus, i yin og yang, i maskulint og feminint. Så det er den opprinnelige, der oppstår en polaritet, og ut av den polariteten så oppstår det energi. Så han sier at en fysiker som heter Nassarim Hamarain, han sier noe veldig inspirerende i denne sammenhengen. Han forklarer det på en veldig grei måte, og han sier det at det forestiller et svømmebasseng, og inni det svømmebassenget der er det ingenting. Og det er på en måte ubegrenset potensialitet, som enkelte fysikere kaller eksistens og bevissthet, fordi de har jo funnet ut at når du går langt nok inn i atomet, så er det ingenting til slutt. Ok, du kommer til energi, men til slutt så er det ingenting, og det kalles da for ubegrenset potensialitet, er det noen da som har kalt det. Så poenget er at det som da skjer, det er det at du ser inn i dette her svømmebassenget, men det er ingenting, det er ikke noe liv, det er ingenting som er skapt. Det er sånn du kan forestille deg at verden var før noe ble skapt overhovedet. Men så oppstår det en liten virvel, og den oppstår i kraft av at det oppstår på en måte en energi, det oppstår en motsetning mellom to, mellom pluss og minus, mellom yin og yang. Okay. Og så sier du, å, nå er det noe å oppleve. Nå er det et objekt som har en begynnelse, en varighet og en slutt. Og så kommer det en ny virvel, og så har du enda et objekt, og så kommer det en ny virvel, og så har du enda en objekt, og så sånn virvler det videre, og til slutt så har du en hel verden. Okay? Det kan høres veldig sånn forenklet ut, men hvis vi tar en analogi til en datamaskin, så kan du si det at absolutt alt det som du opplever på en datamaskin, det kommer fra to signaler, 1 og 0. Og resten er de matematiske kombinasjonene mellom to tall. Det er det som genererer absolutt all grafikken på en dataskjerm. Så her går det an å forestille seg at datagrafikken og sånn som datamaskinen virker, på mange måter er en pedagogisk modell til å forklare oss hvordan denne drømmeverdenen, dette mer avanserte dataspillet, hvordan det er egentlig lagt, og at det er lagt etter de samme prinsippene av en grunnleggende polaritet, en polaritet som deler seg i to, og at de matematiske kombinasjonene av denne delingen genererer en hel verden. Og da kommer som et sidesprang, så kan du si at det er en av grunnene til at astrologi er vesentlig, fordi det som astrologi handler om, det er nettopp å studere de matematiske kombinasjonene mellom stjerner og planeter. Det er astrologi. Og derfor så er på en måte en grunnleggende forestilling nettopp i astrologien, det er det at verden er matematisk. Liv, astrologi er livets algebra, som Dane Rudyard i sin tid sa. Okay. Så derfor så er kanskje nettopp astrologien den opprinnelige vitenskapen, fordi den går inn i å studere dataspråket i livets virtuelle virkelighet. Okay. Andre sier det at også det at denne todelingen, den også deler seg i tre, og det tror dere også er riktig, og det er til stede i nettopp vedisk forståelse ved at du får tre kvaliteter, sattva, rajas og tamas, og at det er de tre kvalitetene av det lyse, inspirerte, intelligente, det aktive, handlende,
aggressive prinsippet og det sløve, fastholdende, stabile, som på en måte skrur verden sammen. Og den treenigheten, den finner du i astrologien i form av kardinalt, fast og bevegelig, og du finner det i religioner som Faderen, Sønnen og den Hellige Ånd, eller treenigheten i vedene med Brahman, Vishnu og Shiva. Det er det på en måte det samme, altså hvor Brahman er det skapende prinsipp, Vishnu er det bevarende prinsipp, og Shiva er det forandrende prinsipp. Så det er på en måte en litt større nyansering av den opprinnelige todelingen, som gjør at taoistenes uttrykk så er først, det er først var det ene, og det ene delte seg i to, og det ut av de to delte seg i tre, og ut av de tre så oppstod det 10.000 ting. Så vi må ta med den treenigheten bare for å på en måte brife litt, ok? Så her handler det da om at det er bevisstheten som er årsaken, og at det, selvfølgelig så er jo da det store mysteriet, altså hvem var det som skapte Gud, og det vet vi ikke enkelt og greit, men altså poenget er det at bevisstheten er en realitet, og bevisstheten er ikke noe du trenger tro på. Altså, du tror jo ikke på deg selv. Altså, det at jeg eksisterer, det at jeg er bevisst, det er jo ikke trospørsmål, sant? Det er jo en ren erkjennelse, og det er det eneste jeg rent faktisk med sikkerhet kan vite. Jeg kan ikke benekte at jeg ikke eksisterer, og ikke, at jeg ikke finnes, og så videre. Så ok, så det er på en måte et forsøk på å gi på en måte en teoretisk forklaring på, en realistisk forklaring på, for det første på det idealistiske perspektivet. Det vil si at verden er et bevissthetsfenomen, det er bevissthet som er årsak. Okay. Og at den materielle verden er bare tilsynelatende materiell. Og det vil til og med også fysikere være enige i, fordi at når du går inn i materien, så er det ikke noe fast stoff lenger. Ikke sant? Sånn at det mest realistiske perspektivet er nettopp det at livet er et bevissthetsfenomen. Livet er en matrix. Vi deltar i et dataspill. Ok. Så med denne virkelighetsoppfatningen, ok, i sterk kontrast til den materialistiske virkelighetsoppfatningen, så kan du si, ja, hva betydning har dette for oss? Ja, hva betyr det at livet er en matrix? Har det noen konsekvenser for oss? Og det vil jo si nettopp i aller høyeste grad. Og tingen er den at religion var lenge det dominerende ideologiske maktredskapet for å på en måte kontrollere folks tankeliv. Det var på en måte det politiske og ideologiske redskapet som skulle til for å legitimere at konger og adelskap, at de rike, skulle ha privilegier og leve i luksus og sus og dus, mens største delen av menneskeheten skulle være slaver. Det ble på en måte nettopp veldig effektivt opprettholdt gjennom religion, fordi at dette var jo da selvfølgelig Guds orden. Okay. Det levde vi lenge med, og det fungerte veldig bra lenge. Og hvis noen var uenig i den virkelighetsoppfatningen, så gikk det raskt og til nærmeste kjetterbål, enkelt og greit. Sant? Straffene var strenge for å på en måte utfordre den etablerte virkelighetsoppfatningen. Men det som da skjedde med opplysningstid og vitenskap og høyere utdanning og så videre, så ble det behov for en mer raffinert ideologisk kontroll over folks tankeliv. Og da fikk vi det vitenskapelige verdensbildet, den vitenskapelige virkelighetsoppfatningen. Så nå snakker vi ikke om vitenskap lenger. Altså vitenskap, det er empirisk undersøkelse av teorier. Det vil si at du setter frem en teori, og så prøver du å se om den stemmer virkeligheten. Det er vitenskap. Men i det øyeblikket at vitenskapen går hen og blir en virkelighetsoppfatning, altså for eksempel Big Bang, evolusjon, gravitasjon, heliosentrisme og så videre, at vi bor på en kule og så videre. Ingen av de tingene finnes det noe empirisk grunnlag for. Så det er en myte. Det er en virkelighetsoppfatning, det er en tro, men det er da en så dominerende tro- og virkelighetsoppfatning som nå dominerer store deler av verden. Og sånn som det var i middelalderen, så var ikke Gud noe folk trodde på. Nei, det var en realitet. Og på samme måte ser jeg også at jorden er kule, og at det er et verdensrom, og at det, altså,
verden er fysisk, og den fysiske verden som er virkelig, det er også en realitet, det er ikke noe folk tror på. Så etablert er den myten, så etablert er den virkelighetsoppfatningen i vår tid. Med, dog med visse unntak. Men, og du kan si, altså selv de fleste kristne og religiøse abonnerer også på den virkelighetsoppfatningen. De tror også det at jorden er kul, og selv om i Bibelen så står det at jorden er flad, okay, og så videre. Men altså, poenget mitt er bare her, at denne virkelighetsoppfatningen, den såkalt vitenskapelige virkelighetsoppfatningen, er ekstremt destruktiv. Den er ekstremt destruktiv ved at den fullstendig fjerner det idealistiske perspektivet. Det er ikke noe Gud lenger, det er ikke noen intelligent skapelse. Nei, verden har oppstått av et Big Bang, en tilfeldighet. Alt er bare kaos. Og ut av dette kaoset her, så har det på en måte oppstått denne ordnet, harmoniske verden, okay? Hvor årstidene kommer regelmessig år etter år, hvor fuglene synger, og barn fødes med en enorm orden, en enorm intelligens. Nei, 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 det har bare kommet tilfeldig gjennom prøving og feiling gjennom så mange milliarder år. Det er jo så absurd at det halve kunne vært nok. Men altså, det galne med det er at det er en virkelighetsoppfatning. Det er ingen mening med livet. Sant? Alt er bare kaos. Og mennesket er bare et ubetydelig støvkorn i milliarder av galakser der ute. Okay. Så det er på en måte konsekvensene av den materialistiske virkelighetsoppfatning. Så her står det på en måte mye på spill når du da sier det at livet er en drømmeverden, livet er en matrix. Fordi det som da blir spørsmålet, ja, hva er det som da er meningen? Finnes det en mening med denne matrixen? Finnes det en mening med dette dataspillet? Så jeg tror jo da nettopp i det aller høyeste grad det er en mening. Og det som er, hva er det som er meningen når du spiller et dataspill? Det første er det at du gjør det for underholdningens skyld. Men i sant, og det tror jeg er definitivt er en vesentlig faktor ved livet. Det er ren underholdning. Det vil si at livet er denne enormt spektakulære opplevelsen. At de opplevelsen som du kan ha når du har en fysisk kropp og kan vandre rundt denne magiske drømmeverdenen, ikke sant? Det er underholdning som du holder. Okay. Selv om livet da er en blanding av gode og dårlige opplevelser, det er ikke til å komme vekk ifra, og lidelse er uunngåelig. Okay. Det var jo noe Buddha spesielt hang seg opp i, og han prøvde da å finne årsaken til lidelse og prøve veien ut av lidelsen. Og det lykkes han med å finne. Ok, så vi befinner oss altså i denne drømmeverden, og det ene poenget er for underholdningens skyld. Men altså, jeg tror også at det er som et dataspill, så er det en gåte. Og det står også i Bibelen, altså se livet som et speil og en gåte og så videre. Sånn, det er sånne bibelsitat folk er veldig glad i. Så akkurat dette har jeg lyst til å lese noe i Bibelen, fordi dette skriftstedet det brukes så flittigt, og det er folk så glad i. For vi forstår stykkevis, og vi taler profetisk stykkevis. Det vil si at vi er i dualisme, vi forstår bare fragmenterte deler av virkeligheten, fordi vi ikke er forent med bevisstheten. Men når det fullkomne kommer, da skal det som er stykkevis få ende. Det vil si at det fullkomne, det vil si at okay, da blir du forent med bevisstheten. Da jeg var barn, talte jeg som et barn, tenkte jeg som et barn, dømte jeg som et barn, men da jeg ble mann, la jeg av det barnslige, det vil si det uvitenhet. Ok, og at når du ble mann, så la du fra deg, så forstod du, så la du fra deg uvitenheten. Så kommer det, for nå som vi ser som i et speil, i en gåte, men da skal vi se ansikt til ansikt. Nå kjenner jeg stykkevis, men da skal jeg kjenne fullt ut, liksom jeg selv er fullt ut kjent. Så det vil si at da opphører på en måte uvitenheten, og du ser ting sånn som det er, du er ett med bevisstheten. Og så kommer det, men nå blir disse stående, disse tre, tro, håp og kjærlighet, men størst blant dem er kjærligheten. Ok, så det som er, det er akkurat det siste der som blir sagt hele veien, men det som er viktig her, det er det at det står, altså, nå ser vi som i et speil i en gåte, ikke sant? Og det vil si at vi er altså fanget i matrixen, det er en gåte. Okay. Og så er det altså meningen
å løse denne gåten. Og en av måtene å løse det på, det er jo da med tro, håp og kjærlighet. Men altså, du må fjerne uvitenheten, ikke sant? Og du sier det at det, da jeg var som barn, talte jeg som et barn, tenkte som et barn. Det vil si at da var det uviten. Da var det nettopp forståelsen var stykkevis, ikke sant? I stedet for at du får en hel forståelse, ok, og hvor uvitenheten fjernes. Ok, så det var en liten kommentar til at i Bibelen så skjuler det seg mye kunnskap, og at det også hele denne, etter min mening, denne forståelsen av livet som en illusjon og Matrix og så videre, det går tilbake til Bibelen, og denne kunnskapen også til stede der, enkelt og greit, men altså den er på en måte mer pakket inn, og derfor så var det liksom, vil jeg ta med det skriftstedet, fordi det brukes så ofte, men det skriftstedet, hvis du leser det grundigt, så vil du se at det nettopp skjuler denne oppfatningen av at livet er en kombinasjon av både underholdning og fascinasjon, men det er en gåte, det er en speil i en gåte, og at det er meningen vi skal løse den, og at det kanskje nettopp tro, håp og kjærlighet er noen av de nøklene som bidrar til akkurat det. Nettopp det at livet i tillegg så er det en gåte, fordi, og det som er gåten, det er det at livet er lidelse. Og grunnen til at det er lidelse, det er fordi at det er to skuffelser i livet. Den ene skuffelsen, det er det at du kan ikke alltid få det du vil ha, og den andre skuffelsen er å få det. Det vil si at vi blir aldri tilfreds. Ok. Det er alltid en følelse av mangel. Og denne følelsen av mangel, den kommer av den opprinnelige dualismen. Når du tror at du er denne personen, så er du per definisjon begrenset. Du er mangelfull. Du kan ikke alltid få det du vil ha. Du er kunnskapsmessig mangelfull, og du skal dø. Det er livets tre begrensninger, og det gjør at livet blir på en måte lidelse på tross av alle de fine opplevelsene. Så jeg tror at meningen med livet er å bli fri fra dette fangenskapet, og fangenskapet oppstår nettopp som slaven i Platons hule når du tror livet er virkelig. Så når du blir klar over at livet er et skuespill, at livet er en matrix, så er du på kino. Okay. Og det kjekke med å være på kino, det er at du vet det er en film. I det øyeblikket at hvis du er på kino og tror at det som skjer på lærerettet er virkelig, så blir det veldig fort et mareritt. Okay. Og sånn er det også i vår verden. Du kan si at så lenge livet går greit, så kan vi slappe av. Men i det øyeblikket at det skjer ting som vi på en måte ikke liker, så vil det fremkalle stor frykt, og det vil bli veldig ubehageligt, og da kan livet bli et mareritt. Ok, så poenget er at frigjøring, det er når du da forstår at livet er en matrix, når du forstår at du er på kino. Og ikke bare, ikke sant, det er frigjøring, og det er på en måte, etter min mening, livets utfordring. Det er ikke bare min mening, men det er også Vedernes mening, det er Vedantas mening, at livets ultimate mål er å bli på en måte fri fra dataspillet, fri fra The Matrix. Og så kan du si, ja, hvordan blir du fri? Sant? Du blir fri gjennom kunnskap. Du blir fri ved å forstå at du er en matrix. Du blir fri av å forstå hvordan virkeligheten er. Okay. Så det er hele kluet. Og at det er ingen som jeg da sier, det er ikke noe du skal tro på her. Dette handler om på en måte å analysere vår egen erfaring og vår egen erfaring av virkeligheten. Så på den måten så har det da store konsekvenser at det å oppfatte livet som en matrix. Og så jeg tror jo da at, som jeg da sier, at det er altså to meninger med dette. Og den ene meningen er altså at det er for vår underholdning, for å utfolde vår kreativitet og ha det kjekt. Men det andre er at det er også en gåte. Det er en gåte, det er en utfordring å bli fri fra spillet, fordi vi blir et offer for spillet når du tror det er virkelig. Det er som å ha et dataspill hvor du ikke kan skru det av, ikke sant vel? Så den eneste måten å skru av dette dataspillet på, det er enten å dø eller å sovne. Det er derfor man må ha en pause hver natt, fordi man kan ikke ta inn spill lenger, man må ha fravær av opplevelser i en periode. Og så den tredje måten å bli fri fra spillet på, det er å forstå det. Og det er derfor du må ha kunnskap, du må forstå hvordan livet er skrudd sammen. Og derfor så er hele denne analogien med at livet er et dataspill, livet er en matrix, det er en vei inn til den kunnskapen og til den forståelsen. Ok, så jeg tror jo at jeg tror på
at vi er sjeler, vi er bevisste, vi er, altså, vi er sjelsindivider, og at vi er på en reise på, i denne dimensjonen, på dette planet, på jorden. Og jeg tror på jordskolemodellen, så vil jeg si at jeg tror at sjelen er inne i en modningsprosess. Sjelen skal lære, og det ultimate målet for sjelen er å på en måte bli frigjort og bli ett med bevisstheten. Sat chit ananda. Men altså, det er på en måte en avlæring. Det er ikke personen som blir frigjort, men det er omvendt. Det er bevisstheten blir fri fra den personen jeg er, og at det blir som på en måte alle elvene til slutt renner ut i havet, og det er bare ett hav. Det er bare en bevissthet. Ja. Så derfor så er dette, altså da, som jeg sier, som oppsummeringsmessig, det er altså da å prøve å få spaden inn under, ja, hva vil det si at livet er en matrix, hva vil det si at vi deltar i et dataspill? Og det viktigste er det at det gir livet en mening, livet er et bevissthetsfenomen, og vi er her av en grunn, livet er ikke meningsløst, alt er ikke bare kaos, nei, det er en ordnet verden. Og så er det klart at dette stiller reiser mange andre spørsmål, hvem er det som har konstruert denne verden, og så videre, og så videre. Men altså, det koker altså ned til at opprinnelig, så er det altså, det er bevissthet, og at bevissthet har tilsynelatende et ubegrenset potensialitet til å skape, til å projisere ut en verden som denne. Så en ting til, så Som nettopp denne modellen kan svare på. Den kan nemlig svare på hva var det som kom først, hønen eller egget. Det er jo nemlig ganske uvanskelig å svare på utifra en materialistisk forståelse. Okay. Eller hvem var det som var mor til den første kvinnen? Okay. Det kan du svare på gjennom ved at det, når du deltar i en drømmeverden, så kan du si at når du drømmer, ja, så er verden der med en gang. Sånn at det at verden er en projeksjon, sånn at det er nærmest som å sette på en film, i det øyeblikk du setter på en film, ja, så er verden der. Okay? Og det samme går det an å tenke seg om denne verden, at verden har ikke en begynnelse ved at det er Big Bang, og så blir det bare mer og mer og mer og mer. Nei, det er, verden er en projeksjon, at det blir selv, plutselig så er det vum, og så blir det plutselig en verden. Så er mennesket ferdig, fiks ferdig, og det kommer ikke fra apekattene og så videre. Sant? Det er ikke hele den der forståelsen om evolusjon kan du altså bare hive ut. Ok, så det er for sånn sett en ren spekulasjon fra min side. Sånn at ikke ta det for mer enn det er, ikke sant vel? Men altså, det er liksom noe, så det da handler om nettopp å forstå at verden er, som jeg da sier, det er en, det er et bevissthetsfenomen. Verden er ikke så virkelig som vi tror. Det vi deltar i underholdningen her, vi deltar i en konstant bevegelse, vi deltar i et spill som er på en måte interaktivt, i kraft av at det er umiddelbar nærlasting. Det er det som er på en måte, for å kunne ha et bra dataspill, så må det være kjappe nærlasting, og det har du også inne i dette dataspillet, fordi det er ikke tid i virkeligheten. Ok, så det var altså da litt sånn høytenkning for å prøve å få litt spaden inn under, altså livets matrix, og hva er bevissthet, og at verden, livet er et bevissthetsfenomen, det er en mening med at vi skal være her, og at det er først og fremst da for underholdningens skyld, men det er også for å knekke livets kode, og det er det ultimate målet av å bli fri, av å bli forent med vår bevissthet, som er satt chit ananda, det vil si det er altså bevissthet, nei, det er eksistens, bevissthet og lyksalighet. Så det er jo altså alltid noe å være greit å vite. Så ha en fortsatt fin dag. Hvis du har hengt med helt til nå, så har jeg lyst til å komme med et bittelite etterord. Fordi at de tingene som er blitt sagt til nå, det er ikke helt fullt så enkelt å kunne ta på strak arm. Og derfor, men det som også er viktig å poengtere her, det er at dette er ikke min, på en måte, min hobbyfilosofi og noe som jeg har klekt ut på egen hånd. Dette er snarere et forsøk på å formidle en kunnskap som har vært der i tusenvis av år, enkelt og greit. Så min kilde er på en måte det som heter Vedanta, eller Advaita Vedanta. Og
Det har på en måte denne forståelsen av en idealistisk virkelighetsoppfatning av at livet er en drømmeverden vi er inne i Maya. Så for å på en måte få en dypere forståelse av disse tingene som er blitt trukket opp, de perspektivene som er blitt trukket opp i denne videoen, hvis dette er interesse, så kan jeg kun anbefale å sette seg mer inn i Vedanta, som har den kunnskapen. Så jeg har oversatt en av de vesentlige skriftene innenfor Vedanta, som er denne boken her, som heter Bhagavad Gita. Og den oppfatter kanskje mange som en sånn form for religiøst skrift, men det er ikke det. Det er mye mer en filosofisk filosofisk beskrivelse, eller en metode av selverkjennelse. Ok, så denne boken kan jeg varmt anbefale, og den har jeg utstyrt med, jeg har oversatt den fra engelsk, men jeg har utstyrt med den med et etterord som er såpass grundigt, og som på en måte gir en grundigere innførelse i, hva skal du si, denne form for virkelighetsoppfatning, som ligger til grunn for et idealistisk perspektiv, og som er på en måte denne, som er i tråd med denne oppfatningen av livet som en matrix. Så bare denne her liten, så den kan altså da bestilles hvis du er interessert i denne boken, som da gir på en måte litt mer grunnlaget. Pluss at det er veldig mange andre som underviser i denne kunnskapen, og det er det også en god del linker til i denne boken, med henvisning til hvordan du på en måte kan fordype deg i denne kunnskapen. Og for mitt velkommende så har det tatt mange år å på en måte integrere dette perspektivet av å kunne få nettopp dette til å bli på en måte en realistisk virkelighetsoppfatning, ikke bare en religion, ikke bare noe du skal tro på, men noe som du kan forholde deg til veldig rasjonelt og fornuftig. Så det er, hva var det farmen sa? Du skal ikke tro, du skal vite. Det er mye bedre. Ok, takk for oppmerksomheten.